Et skjerf. Du kan bruke skjerfet på mange måter. Du kan ha det rundt halsen. Koselig. Du kan ha skjerfet på hodet. Sånn. Du kan ha skjerfet på skuldrene hvis du fryser og er kald. Perfekt. Eller du kan lage en turban av skjerfet. Sånn. Hvordan liker du å bruke skjerfet? Hvordan bruker de skjerfet i ditt hjemland?